Sånn, ja. Da har vi altså verdens største hund, kan vi si. Det sier de. Ja. Hva heter hunden, sa du? Kenzo. Kento? Kenzo. Ja, se på den nå. Nå er det en liten kari. Det var liten med. Det er de to. Vi er på Viksholm fremdeles, og jeg og Ola, og da kom min livvakt, min bodyguard kom den på besøk. Jeg skal kolla sammen for å være her. Så er det. Så det er ikke lett å komme hit. Nå vet jeg hvem som kommer. Nå vet jeg hva. Se på hans. Se på hans. Ja, okay, jeg har ikke avtatt. Det er min bodyguard. Nå kommer han. Få se. Der er det. Han løfter 500 kilo makler, for så vet jeg. 550 kanskje. Der er det. Ja. Han er ikke liten, tror jeg. Han bor langt tid på Las Vegas normalt, men... Hur är det Las Vegas? Är det bra det? Ja, lite är det. Ja, du har du vunnit något i spel, pokerspel? Jag har vunnit massor, vet du. Ja, jag förstår det. Många hundar, många sådana har du där borta? Fem stycken? 20 stycken, ja. Ja, tänkte mig. Du får trivs vara dig. Jag ska över dig. Jag tar flygplan i morgon dit, jag tänker. Så. Over there. Kör vi Las Vegas, det är Elvs. Elvs. Over there. Självklart, det vi ska, vet du. Vad fan, gå här och rosa, vet du. Så här är det bra. Hur tror du det? Hun tror det har noe, vet du. Det var faktisk hva. Nei, Karl, du er en tiker, vet du. Du er en tiker, for faen. Det er en tiker? Det er en tiker, det er en tiker. Det er en tiker, for det gikk ikke. Det var fint det. Hei, Per-Gabben. Det er du. Hvor gammel er han, sa du? Ja, 7-8 år. Oi, oi. Det sa vi mye, det er min ord. Hei på deg. Fin du, vei. Fin du, vei. Ja, så fin du, vei. Hei. Vei. Det er kloke, vet du. Det er dobbelt så stor for min. Skal du ta det? Ja, det kastrerer, vet du. Ja, ja, jo. Dobbelt så stor, tror jeg. Ja, det er faktisk. Minus 35 kilo, bare. Jeg har koket mat her, forstår du, på den der. Jeg koket nudler, forstår du. Jaha, du kamper, jo. Ja, jeg kamper. Jeg kom jo tidlig i morse, så tenkte jeg skal prøve her. Så fisket jeg litt, forstår du. Jeg fikk ingen fisk. Ja, så måler du litt, forstår du. Jeg kjørte fast... Hva heter det? Draget. Draget, ja. Da ga jeg faen, vet du. Jeg måtte ha margot. Margot, ja. Jeg tror det. Det hadde jeg ikke. Her, om du står litt lenger inn, kaster du ut mot... Da kan jeg få... Om du står på berget der, kaster du mot... Ja, det kan jeg tenke. Fast det er litt langt ut, da. Litt bedre med båt. Ja, ja. Gjedra går igjen precis der igjen til tanfor. Ja, ja, ok. Ja, ja, ja. Den store. Ja, ja, ja. Hva sa vi som stod, da? Å fy faen, får vi bli Amerika, det? Ja. Fy faen. Ja, det var noen ting. I Las Vegas. Hva skal du, Karin? Hva er du skriker for? Ja, det her blir fint bilde, tror jeg. Fantastisk, er du. Er det musikken på Olsens Brygge, eller båten, hvem som spiller? Jeg vet ikke. Nei. Det er jævlig musikk. Skal vi gå videre og gjøre for alt så bra da? Ja, ja. Fisk til Las Vegas da. Jeg skal gjøre det, vet du. Ok, jeg kommer i morgen med flygbarnet. Ok, hei da. Hei. Da gikk mine venner forstand inn i skogen. Ut til Las Vegas. Ja, du lengte noe, Karli. Lengte noe, sånn. Det er fisk til flygbarnet i morgen bitte, sånn. Til Las Vegas, ja. Ja, ja, ja. Han er sterk, han løfter 500 kilo bakløft. Uoffisielt da. Verdens sterkeste bodyguard. Jeg er 170 kilo. 22 år gammel. Min bodyguard. Hun er 80 kilo. Jeg avslutter nå, Karin. Skal vi se. Vi kan kalle den for Goliath. Det er lengt hun så veldig. Staker. Ja, ja. Ja, Karin. Jeg skal snakke hjemme dit. Jeg skal måle en tavle bare. Jeg skal måle en tavle. Nå ligger tavlen min her, som sagt. På steinen her. Han ligger og tørker dem i. Jeg må lide av akryd. Det er en hund som snurrer rundt beinet på meg, sa jeg. Det er ikke så rolig. Jeg har nemlig materiale som jeg skal gjøre ferdig her. Her står jeg i morgen. Det blir fantastisk. Vi ses senere, takk.